Hei til alle som kommer inn her. Så hyggelig at mange ville være med på vårt seminar. Vi tenkte nå mens dere kommer inn her at vi skulle starte bare med å si hei og si hvem vi er. Så først av alt så kan vi minne på at det blir gjort opptak av seminaret vårt. Og vi har valgt å ha et møteseminar istedenfor et webinar. Så det er da sånn at du kan skru på kameraet ditt. Det er veldig koselig om vi ser deg. Og du kan også spørre om noe muntlig dersom du har lyst til det. Eller så er chatten vår også veldig åpen, og dere er veldig velkomne til å spørre om ting i chatten. Jeg heter Kristin Hop og er en av de som skal holde dette seminaret. Jeg jobber nå 100% i Creasa, jobber mye med det å snakke med kunder og de som bruker Creasa, hjelpe dem i gang. Vi jobber også mye med det pedagogiske innholdet som de komplette læremidlene våre. Tidligere har jeg jobbet 12 år i skolen, da hovedsakelig på ungdomstrinnet. Og så kan du også presentere deg, Katinka. Ja, hei alle sammen. Så hyggelig. Nå gleder vi oss til å vise dere hva vi har. Jeg heter Katinka Kopperud. Og jeg har også jobbet 12 år i barneskolen, 1.–7. klasse, kontaktlærer. Nå jobber jeg 100% i Creasa. Og gjør mye av det samme som Kristin. Oppfølging av kunder og kurs og utvikling av læremidler. Så er veldig, vi gleder oss til å snakke for og med dere, gjerne med dere også i dag. Så har vi, Vibeke skal også være litt med. Er du her, Vibeke? Yes, jeg er her, vet du. Veldig hyggelig. Og jeg jobber som pedagogisk leder i Creasa og har vært og er prosjektleder for de læremidlene som vi skaper i Creasa. Og de kommer det mange flere av fremover, noe som Kristin og Katinka skal vise etterpå. Jeg har også lang erfaring med å bruke Creasa i klasserommet med egne elever, så jeg kommer til å dele litt av de erfaringene etterpå med tanke på da tilpasset opplæring og hvordan Creasa legger til rette for dette i klasserommet. Så vi gleder oss til å vise oss både nyheter og hvordan Creasa fungerer med tanke på inkluderende læring. Da tror jeg vi setter i gang, for nå ser det ut som det har stabilisert seg litt med de som kommer inn. Det kommer fortsatt noen inn. Kan jeg bare starte litt sånn forsiktig frem til vi ser at det har liksom kommet inn alle som skal. Så sier jeg igjen for dere som ikke var her det jeg sa i stad, at dette, vi har valgt å ha et møteoppsett på vårt seminar, ikke webinar som de forrige sesjonene dere var på. Så her har dere mulighet til å skru på kamera og vise oss ansiktet deres. Dere har også mulighet til å spørre om ting muntlig, rekke opp hånda og få ordet. Og så har vi også chatten vår, som dere er mer enn velkomne til å skrive i. Og så kommer vi til å nevne ganske mye forskjellig nå, for vi har veldig mye å by på, som handler om det at elevene er aktive og at det er inkluderende. Så kom gjerne på vår utstillerrommet vårt etterpå for å få mer informasjon. Snakk med oss, les det som ligger der, og fyll også gjerne ut det kontaktskjema som vi har der dersom du kunne tenkt deg å komme i kontakt med oss for å prøve noe av det vi tilbyr, for eksempel. Ok, da må vi sette i gang, for vi har veldig mye vi har lyst til å fortelle dere på disse 20 minuttene. Creasa, for dere som ikke kjenner det, så er det et læremidler som har vært ute i markedet i over 10 år, og alltid har Creasas visjon vært aktive, produserende, kreative elever. Og at man kan tilpasse dette her, sånn at elevene jobber på sitt nivå, og som er tilpasset seg. Så den titlen på den temadagen da, er bare helt perfekt for oss. Så Creasa har tre verktøy som Katinka skal nevne etterpå også, men bare nevner dem fort. Vi har Mindomo, som er tankekartverktøy, som jeg viser presentasjonen i nå. Så har vi Cartoonist, der elever kan skape tegneserier, filmer og presentasjoner. Og så har vi Audioeditor, der de kan skape blant annet podcaster. Og dere har jo hørt både om digital, eller noen av dere har hørt om digital historiefortelling. Det kan vi gjøre i Cartoonist. Og noen av andre av dere har hørt om podcast, og det er Audioeditor veldig fin å bruke til. Når man jobber i Creasa med kreativ produksjon, og også det å kunne jobbe med åpne oppgaver, det fremmer en tilpasset opplæring,
og det inkluderer alle elevene i klasserommet. Det har jeg også opplevd selv som lærer når jeg har brukt dette her, disse verktøyene veldig mye med mine elever. Jeg har også valgt ofte å gi åpne oppgaver der det ikke er noen fasit, der elevene kan få lage produkter på sitt nivå innenfor den tematikken vi jobber med, finne ut og vise hva de har forstått på sitt nivå, og da føler man det her er ikke noen fasit, jeg kan klare å skape det jeg kan, det jeg har funnet ut. I Kreasa kan man også samarbeide om produkter. I Mindomo tankekartet så kan man samarbeide på samme tid. Og dette bildet her av dette tankekartet er fra 8. klassen min, da jeg fortsatt jobbet som lærer. Og da jobbet vi sammen, alle sammen, i førforståelse. Hva husker vi om jødedommen? Vi husket kanskje ikke så veldig mye til sammen i den klassen her, men alle var med og sa hva de husket. Også de som ikke vanligvis rekker opp hånda så mye. Og han som satte inn den stjerna i midten der, han var superstolt at han husket at den stjerna hørte til jødedommen, for han var en elev som veldig ofte var ute med spesialpedagog og sånn. Men når vi jobbet på denne måten, da kunne han være inne sammen med oss og mestret på sitt nivå. Så Kreasa, det åpner opp masse muligheter for å være kreative og være aktive og skape mer enn å sitte og konsumere. Elevene får utforsket, de får vært kreative, og de får også brukt sine erfaringer inn i arbeidet når det er åpent og kreativt, og også sin humor og sin personlighet, så man blir også enda bedre kjent med elevene gjennom slikt arbeid. Og dette fører jo veldig ofte til en mestringsfølelse hos elevene. Det å kunne skape noe som ser bra ut, og noe som representerer dem. Katinka, skal jeg bare klikke videre for deg, eller vil du gjerne dele skjermen selv? Du kan godt bare la det stå, Kristin, så klikker du deg videre når jeg sier det. Så slipper vi, da blir det litt smidigere. Jeg skal snakke litt om inkluderende funksjoner, fordi læremiddel i seg selv også er lagd og er inkluderende. Så hvis du klikker videre nå, Kristin, vi ser litt på noe av dette her. Jeg synes det første bildet der er veldig fint, fordi veldig ofte når vi skal undervise om noe eller lære noe til elevene, så bruker elevene mye tid på å lage ting selv, eller når de skal lage tegneserier, så bruker de veldig mye tid på å tegne eller planlegge. Og så får de kanskje ikke brukt så mye tid på det faglige og læringsinnholdet. Så vi har veldig mye materiale som er ferdig lagd, og det blir estetisk og fint når elevene bruker det. Det er ikke sånn at elevene setter inn karakterer, og så blir de misfornøyde, og nei, sånn som man kan oppleve litt på ark, at det krøller dem det sammen og kaster det, liksom, for de blir ikke fornøyde. Vi har veldig mye ferdig materiale. Cartoonist, som er tegneserieverktøyet vårt, der finnes det massevis av universer med ferdig lagde bakgrunner, karakterer og rekvisitter, og elevene finner kjapt ut av hvordan det her er laget, og det er veldig intuitivt, så du skjønner det. De bygger bilder basert på de bakgrunnkarakterene og rekvisittene vi har, og så får de brukt tid også på å lese eller skrive inn og fortelle med stemmen sin. Jeg skal si litt mer om det etterpå. I universene så finner man også veldig mye tidsriktig innhold. La oss si at elevene dine skal jobbe med for eksempel jernalderen. Da bruker ikke elevene masse tid på å tegne disse detaljene. Det finnes allerede ferdig lagde bakgrunner og karakterer og rekvisitter som passer som rett inn i jernaldertema. Og det kan også lærer stille inn, sånn at elevene når de går inn i en oppgave som lærer har tildelt, så ligger materialet klart til bruk. Men det er også mulig å jobbe på kryss og tvers av universene hvis man ønsker å jobbe med skapende og dikterisk og fritt. Da. Så du tar neste, Kristin. Jeg synes det var veldig interessant i sted da vi var på det seminaret som handlet om digital historiefortelling, for det de damene snakket om var jo hvor viktig det er for elevene å ta utgangspunkt i interessene sine, og vi fyller jo på med nytt innhold hele tiden. Nå nylig har vi lagd et stort historisk univers, vi har fylt på i påskeevangelieuniverset vårt, og vi har også lagd superheltunivers med masse av Kreasas egne superhelter. Og i tillegg også dinosaurer har kommet til Kreasa nå. Og det her er jo
ting som vi vet at elevene synes er kjempegøy og spennende å jobbe med, og det gjør at de kommer inn i læringsprosessen med interessene sine. Og Kristin sa noe om det også, det her å ta eierskap til læringsprosessen, det å skjønne, liksom, jobbe på sitt nivå der man er, og virkelig liksom føle at man eier det man skal lære i tillegg, det er liksom noe av det vi brenner for i Kreasa. Så vi fylle på med nytt innhold stadig vekk. Og elevene bruker tiden på læringa, på læringsprosessen og på å være skapende og kreativ, og det er jo kjempe. Vi er så glad for at det har fått så stort fokus i fagfornyelsen også, for det er noe av det som er det viktigste for oss. Tar du neste? Takk. I tillegg så tenker vi også at Kreasa er brukervennlig og trygt. Det er brukervennlig på den måten at det er lett å orientere seg rundt. Cartoonist, som jeg sa i stad, der kan lærer tildele oppgaver og gjøre så at elevene går rett inn i de universene og tidsriktige epokene de skal jobbe med. Men også i Mandomo er det ganske mye som jeg føler at har vært gjort at det har vært trygt å slippe mine små elever løs inn i, fordi at det er for eksempel i søkemotorene våre, så er det automatisk kildeanvisning, så at man bruker ikke mye tid på, og det er ikke at de ikke skal lære kildeanvisning, men det er veldig trygt å slippe dem løs da inne i Mindomo. For du vet at alt blir riktig. Det er en av de tingene jeg kan føle litt på når jeg er litt stresset, at dette er med opphavsrett og bilder. Men det slipper man i Mindomo. I tillegg så er det også, hvis man linker til YouTube-filmer, så er reklamen fjernet, så du føler ikke at du utsetter elevene dine for noe skjult reklame eller noe sånt. Det er trygt å slippe dem løs på den måten også. Elevene kan jobbe både med tekst i Cartoonist og Mindomo. Det er tekstverktøy i begge funksjonene. Og det er også notater i Mindomo, så om man ønsker å si noe mer enn bare nøkkelord i tankekartet sitt, så kan man legge inn notater, og man kan skrive, sier man jobber med eventyr, så kan man skrive små eventyr selv og legge inn, og man kan også lenke til Cartoonist og få satt inn sine filmer som man har laget i tegneserieverktøy vårt, eller i animasjonen der. Og det er også bilder, masse visuell støtte her for elever som trenger det, men også visuelt bare fordi man synes det blir fint, både i Mindomo og i Cartoonist. Og i tillegg så kan man også ta opp med lyd. Det er jo mange elever som synes det kan være slitsomt å skrive masse, eller kanskje synes det kan være kjempevanskelig. Og da kan man ta opp med lyden i stedet, eller man kan også legge til lydfiler da. Så det var litt gøy, og i digital historiefortelling snakket de om dette her å vekke interesser, og kanskje bruke musikk også som stemning, og det tenker jeg det er masse muligheter for inne i verktøyene våre da. I tillegg til de tre verktøyene våre, som Kristin nevnte, Cartoonist og Audio Editor og Mindomo, så har vi også en kjempestor oppgavebank, hvor det ligger masse oppgaver ferdiglagt. Opp mot 1000 oppgaver, tror jeg det har blitt der nå. Det kan filtreres på søk på alderstrinn, og det kan filtreres på tematikk. Og du kan også søke på nøkkelord, så hvis du er på jakt etter noe spesielt, så bruker du søkefunksjon. Alt er redigerbart. Læreren kan tilpasse til sin klasse, til sin elev, og tildele sånn at lærere også har innsyn i elevenes arbeidsprosess. Da kan læreren gå inn og se hva elevene har gjort, og læreren kan kommentere underveis, og til slutt. Så det er veldig fint også på den måten. Særlig nå i digitalskolens verden, og det er mye hjemmeskole, så er det veldig fint for lærere å kunne gå inn og se akkurat hva elevene har gjort, og følge prosessene da, som elevene har hatt. Vi skal videre til litt sånn solskinnshistorier. Vi har jo veldig mange gode opplevelser med dette her, både Kristin og Vibeke og jeg. Og jeg har lyst til å fortelle litt om da jeg brukte 1-4, samfunn 1-4, som er læreverket vårt for 1.-4. trinn. Og har vært så heldig å få lov å være med å lage det her, og teste det ut i klassen min fortløpende. Og det er så gøy å se hvordan elevene synes det her er spennende, engasjerende. Og vi har også, vet ikke om du klarer å se det, hvis du myser litt inn over logoen der, så ser du en liten flue, og det er maskotten vår i læremiddel, og han elsker dem. Han forteller og stiller gode spørsmål, og ja, og så er det filmer, og det er masse oppgaver, og vi har veldig god erfaring med utprøving av dette i klasserommet. Jeg har bare lyst til å si også, hvis det er noe dere lurer på med læremidlene våre eller verktøyene våre, så vær så snill og send en e-post til oss på post@kreasa.com. Og det går også an å fylle inn skjema. Kristin har laget en kjempefint skjema, så du kan liksom akkurat skreddersy det du er ute etter. Så gå inn og sjekk det skjemaet vårt på siden vår. Yes, Vibeke, da skal du si litt. Tusen takk, Katinka. Ja, jeg har jo brukt Kreasa mye med mine elever
ja, startet vel, det er jo over 10 år siden det er blitt, kjære venner. Ikke så mye snakk om det. Men, og det jeg har sett i klasserommet er at det er så utrolig ordentlig å kunne jobbe med oppgaver der eleven er aktive selv, og at det er så enkelt som er tilpasset til hver enkelt elev. Jeg har to språkelever som bare har hatt kort tid å bo til i Norge, kanskje 2 år. Elever med dysleksi, elever med generelle språkvansker, og det kunne legge til rette med at du både kan bruke egen stemme og visualisere i tillegg til den teksten du skriver, og støtte det underveis i prosessen også, har vært veldig fint. Og det å bruke visuell støtte for å få fram, når du ikke kanskje klarer å skrive en reflekterende tekst like bra. Kan ta neste slide. Så det her er bare eksempler på hvordan elever har vist meg at de på en måte ønsker å få fram et poeng. Så her ser dere også Hellig Ånd da, presentert på en helt ny måte, men det er kanskje sånn han ser ut, vi vet jo ikke. Men det å på en måte få tilgang til elevenes sånn kreative prosesser og tankesett har vært veldig interessant og veldig viktig også å legge til rette for det i en vanlig skolehverdag. Og når du bruker cartooner så tildeler oppgaver slik som du gjør her, så har du også innsyn i prosessen underveis, og veldig fint nå i disse hjemmeskoledager og skiftende prosesser, at du kan se hva elevene jobber med underveis, og gi deg tilbakemelding både muntlig og skriftlig. Du kan ta neste, Kristin. Og ja, at elever med sterk dysleksi, dette er en av jeg vil ikke sette navnet, men dette er et av produktene til denne eleven, og hvordan holdt jeg på å si, skjønner jeg på å si, hvordan denne eleven da brukte den ekstra støtten for å føle at det her er et produkt som hun da kunne være stolt av, var en veldig viktig del av denne elevens hverdag. Og når man ser det da, når man ser det i klasserommet at det funker, så blir det stresset kanskje man kan føle på som lærer med tilpasset opplæring, det kan man liksom, vet du hva, det funker faktisk. Når man kan ha en tilnærming til, når man bruker visuell støtte, og man kan bruke lydstøtte for å få fram hva man kan, og ikke bare synliggjøre hva man ikke kan. Så det var en liten sånn input fra sidelinjen, og fra tider i klasserommet, som jeg kan kjenne at jeg savner litt når jeg snakker sånn. Veldig fint, Vibeke. Jeg har også en fortelling, som jeg gjerne vil si noe om. Hvis jeg... Dere hører meg nå? Ja, for nå så jeg ikke mikrofonen eller noen ting her, så da er det veldig fint å få bekreftelse på det. Siste året jeg jobbet i skolen, så hadde jeg en 8. klasse i KRLE. Og der var det en elev som da går i 8., men lå ja, cirka på 4. trinnsnivå da, i utviklingen sin og fagligheten. Så løsningen veldig ofte for den eleven var... Når vi skulle gjøre oppgaver, å ligge utover pulten, sånn, eller å gå på do og være der hele skoletimen cirka. For da unngikk man jo å avsløre at man ikke klarte oppgavene. Så hadde vi hatt om med jødedommen en stund, og hadde lært ulike ting om det, og så skulle de få i oppgave å lage et tankekart om det de kunne om jødedommen. Da jobbet han. Da var han lagde det her på en time, han har aldri produsert mer på en time, var superstolt, husket rakk opp panna sikkert 8 ganger i løpet av timen, for er det her riktig, er det her bra nok, er det her, har jeg gjort det fint, og var superstolt, og dette produktet hadde han skapt, dette kunne han, han var selv muslim også, klarte da å liksom relatere seg til litt av disse reglene jødene hadde. Og det synes jeg var et så fint eksempel på det å få jobbe uten at det er en fasit du skal gjøre. Tiden flyr her. Vi skal også si litt om læremidlene våre. Nå har vi snakket om Kreasa generelt. Og har du lyst til å prøve Kreasa, så send en mail til post@kreasa.com eller fyll inn skjema på standen vår, utstillerommet. Men vi har også komplette læremidler. Vi har... Oi, unnskyld. Nå trykket jeg feil vei. Vi har læremidler der det aller meste er redigerbart, så du som lærer kan tilpasse innholdet til dine elever før de ser det. Du kan tildele ulikt materiale til ulike elever, både av det konsumerende materialet og av oppgaver. Og det er mange åpne oppgaver i disse læremidlene.
Vi har læremidler i samfunnsfag for 1. til 4. trinn. 5. til 7. kommer nå i denne våren. Og 8. til 10. og samfunnskunnskap på videregående. Dette her for ungdomstrinn og videregående har også en tilrettelegging for 6 språk og fokus på begrepsinnlæring. Så har vi også Kreasa engelsk som lanseres nå rett over påske. Dette er komplett for 5. til 10. trinn, men det har også støtte på 6 ulike språk. Så det er også en begynneropplæring i engelsk for 5. trinn og ut videregående. Jeg vil vise bare veldig kjapt hva vi mener med at disse læremidlene er veldig tilpassningsdyktige. Her ser vi forsiden i engelsk. Nå valgte vi å vise det. Har du lyst til å se et av de andre læremidlene? Besøk oss i utstillerrommet vårt, så skal du få en presentasjon. Her på forsiden så ser du at her står det for eksempel grammar, og trykker du inn her så kan du få se alt vi har av grammatikk og velge ut hva som passer for dine elever. Men vi har også skapt moduler i økende vanskegrad. Dette er fra 5. til 10. trinn, så første og andre modul er som tiltenkt mellomtrinnet, mens tredje og fjerde er tiltenkt ungdomstrinnet. Men her kan du tilpasse. Er det noen som trenger mer utfordringer? Ja, så går vi opp. Er det noen som synes det er litt vanskelig? Ja, så tilpasser man nedover. Her har man mulighet til å tilpasse på tvers av skoleslagene. Jeg skal også vise det jeg nettopp sa, at man kan tilpasse. For her har vi for eksempel et ordkart som har fokus på å lære masse ord og begreper inn mot det temaet her. Så det er en slags visuell og temabasert ordbok. Denne her er diger. Her ser man bare noen få, men som du ser står det 82. Det vil si at det er 82 flere ord og begreper og fraser videre ut herfra. Du ser at alt har både tekst og bilde og også lyd, så man kan lytte til hvordan det sies. Og man kan se her oversettelsen på norsk. Men så legger du kanskje merke til at under her står det rediger. Og trykker du der på rediger som lærer, så kan du ta vekk, hvis du synes det her var alt for mye, elevene mine blir forvirret av alle disse ordene på en gang. Ta vekk, det blir lagret, en kopi av din versjon i mitt innhold, og så gir du den til elevene. Eller hvis du vil legge til noe, rediger, legg til, det blir lagret der, og så gir du det til elevene. Og sånn er alt materialet vi har skapt i alle våre læremidler. Også tekstene kan du redigere. Tekstene våre har både lyd og tekst. Har du lyst til at de skal konsentrere seg bare om teksten? Ja, så gå inn og ta vekk lyden, og så gi det til elevene. Grammatikken blir også forklart gjennom tekster, og det kan du også redigere på. Ikke minst oppgavene. Masse åpne oppgaver. Vi har som regel laget en start på disse oppgavene, så elevene vet hva de kan begynne med. Og så fortsetter de å jobbe kreativt og åpent. Disse oppgavene tildeler du her og får innstillingens prosess, sånn som Katinka sa. Du kan også trykke løs oppgave selv og forandre på innholdet inne i oppgaven før du tildeler det til elevene. Trykker du tildel, så får du opp dette vinduet her. Dette gjelder også i oppgavebanken vår. Her kan du endre også på oppgaveinstruksjon og kriterier. Så det var meget kjapt om Kreasa engelsk som et eksempel på våre komplette læremidler, der du får mulighet til å tilpasse til elevene. Og som Katinka sa om Kreasa premium, så kan man i verktøyene både lese inn og skrive og bruke visuelle virkemidler for å skape tekster. Noe som gagner veldig mange forskjellige typer elever. Nå vet jeg at tiden vår er ute om ett minutt, så derfor tok jeg nå opp denne sliden her. Og her ser du mange muligheter til å komme i kontakt med oss for å kunne prøve det vi har å tilby, for å kunne kjøpe det vi har å tilby, eller for å følge oss og følge med på nyheter dersom du allerede bruker Kreasa. Men som sagt så er vi jo også i hele dag tilgjengelig på i vårt utstillerom når det er åpent ifølge programmet. Og bare kom dit og be om møte med oss. Og kom og les det vi har av informasjon der, og fyll gjerne ut kontaktskjema for å få prøve det vi har å tilby. Dette var klokken 13.50. Tusen hjertelig takk
for at du hadde lyst til å komme på vårt seminar. Vi håper det var nyttig at du fikk noen ideer til å bruke Kreasa i en aktiv og inkluderende i et aktivt og inkluderende klasserom, der man kan tilpasse til hver enkelt elev.